Ja, nå står vi ute i lobbyen, og det rett før vi skal starte på det som Bratislava. Jeg holdt på å si Dublin. Bratislavas store høydepunkt. Det nemlig main event som skal sette I gang, og da synes jeg det hør og bør at jeg har funnet de vakreste, mest charmerende menneskene I lokalet. Jeg står nemlig med Inge og Gry Fagerbakke, og Inge, jeg vil gjerne høre fra deg. Hvordan var det du ble interessert I poker? Jeg begynte å spille, altså jeg har jo... Ja, det på med litt forskjellig kortspill og strategispill og litt forskjellig, så det kom egentlig naturlig. Og, men det jo sånn, Gry, at det var jo gjerne datteren deres vi først ble kjent med på pokerscenen. Ja, det helt riktig. Hun ble jo Norgesmester på Ladiesen, og det jo takket være gode spill som du har vært med og lært opp da. Men jeg ble jo invitert på date, og det var jo kanskje det lureste Inge gjorde da. Jeg hadde jo spilt litt poker, men ikke mye. Og så sa han, jeg inviterer deg med på en date. Og da hadde han kjøpt meg inn på main eventen på Gardermoen. Og jeg var det som ikke visste noe jeg møtte opp. Så da var sånn han fikk meg med, så det var lurt. Altså dette her jo egentlig tipset der hjemme. Til alle dere kjærester som føler at dere ser litt for lite av deres bedre halvdel fordi de ute og spiller poker. Be dem med til å spille main event, få med hele gjengen, fordi at dette har blitt en familietur for dere. Ja, familie. Så han jenta til da som 20, hun spiller ikke poker da. Så, men hun med på fest. Fest-poker. Men ja, så vil de spille. Og der ser vi, altså, det jo helt på sin plass, synes jeg, at vi egentlig samler en familie som helhet når vi skal ut og reise. Og jeg vet hvertfall at hvis jeg får lov å være sammen med disse her som rundt meg, da har jeg det mye bedre enn hvis jeg ikke sammen med dere, Grim. Ja, det godt å høre. Og da får du ta med deg din Cecilia også, sant? Ikke minst. Det prosjektet jeg har gitt opp, det jeg ikke har gitt opp, å se de to her langt I main event.